Dette her er det vi sprang ut til. Det er et kart over Kjevik. Mm. Hvis du ser her, så ligger militærbasen. Så vi må fort inn og fort ut. Den uranumkule vi skal stjele, den ser sånn ut. Det er en uranumkule som er blandet med TNT og uranium. Grunnen til at det blander uranium er fordi det er giftig, radioaktivt, og det er farlig for oss mennesker. Pluss at det gir en større radius på TNT, så vi trenger ikke så mye. Dette er veldig hemmelige stempler, og vi må angripe de raskt. Vi må fort inn, som jeg sa i sted, og vi må fort ut. Det er å komme seg ut som blir mest vanskelig. Vi trenger et par maskingeværer, en sniper i bakgrunnen som kan plukke ut folk som kommer bakfra. Hvis vi blir sperret inne, så trenger vi noen nærkampsvåpen som vanlige håndpistoler og noen små granater som er veldig greit. Mer enn det trekker vi om vi trenger. Det er bra. Da tar vi det om 2-3 dager, da. Yes. Det er bra. Ikke slå deg, slå! Jeg slagte mamma! Slå! Du slag! Nei, du slag! Du slag! Det er bare å gjøre fett gangen, sa jeg. And now MTV.
Get out of my crib. Da må vi ikke stille. Da er det en som går rundt og så stille. Så står jeg her, og så står kamera, så går han rundt og...